Jonathan? Ja. Vits, coming up. Vet du hvorfor moren din er skvist? Nei. Because the sky's the limit. Ok. Hva er vitsen? Er hun jævlig høy da, eller? Nei, men nå, 300 kilo, så måtte hun bare legge seg ned, for det, hun var så jævlig feit. Så ble det bredden, ble høyden. Liksom helt opp til... Å, jævlig dårlig. Det er ingen. Bosnisk vits. Bosnia 10. Hva buss er dette, 22, sant? Vi sitter på 22-bussen på vei mot NG, a.k.a. Nola Grieg, a.k.a. Norwegian Gay Fags. Nå... Vi kjønner så bra. Vi skal nå snart av, og Jonathan er litt dårlig i dag. Ja, jeg har sovet ca. 2,5 timer i natt, og jeg er jævlig dårlig. Ok! Nei. Det var litt. En gang til. Holy shit, ok, vi er på NG. Her er skolen. Nå skal vi inn der og sjekke ut hva det går i. Blant annet finne fine jenter og bare se hvordan jeg har det på skolen, rett og slett. Nå er jeg klar. Er du klar? Ja. Greit. Good to go. Jeg føler hele hallen holder kjeft nå, altså. Men greit. Vi nå er inngangen her på Nål Grieg. Her er kantinen. Vi møtte en fyr som var jævlig keen på å bli intervjuet, så vi starter rett og slett med et intervju. Med en gang. Ja. Yes. Ja, yes. Yeah, good to go. Ok, nå sitter jeg her med en... Tommy, hva heter du? Herman Gunnarsen. Herman, du går også på Nål Grieg. Den er jævlig fancy. Å, ja, visst. Siden han er så teknisk bra, hva, føler du at det hjelper på konsentrasjonen og sånne ting? Det gjør det nok. Du jobber mye bedre selvstendig på PC enn på, i en bok. Ja. Ja. Og så her slipper du å bli kalt gay for å gå med øggs. Ok, så... Det er ganske positivt, egentlig. Så folk går med øggs ganske mye her? Ja, ja. Her synes vi det er fett med øggs. Ok. Ja. Er det nice? Hva tenker du om chicksene her? Er det noen bra damer? Det er det også. Det er det også? Ja. Hvor er det som fanatikks er, eller er det? Ja, det er mange fanatikks, ja. Hva tenker du er mest unikt med denne skolen? Kombinasjonen av design og stemningen, på en måte. Så det er bra miljø her, altså? Å, ja, visst. Ja, visst. Det er litt forskjellige linjer her. Men når det kommer til døvelinjen, har du noen peiling på hva det er? Det er døvelinjen her på denne skolen. Kan du si noe om det? Det er en egen linje for folk som er døv. Og det går an å lære seg tegnspråk her. Ja. Og jeg måtte ha det, selv om jeg ikke dør. Og du måtte ha det? Ja. Ok. Vil du egentlig ha spansk? Så døvelinjen er rett og slett for fremmedspråk her? Ja, men det er jo også døve folk som går her. Det tolker overalt. Åja, det er det. Takk skal du ha til deg, Herman. Ha det. Hva er det kjeft da? Hvordan er miljøet her på Nål Grieg? Jeg synes miljøet her på Nål Grieg er ganske bra. Jeg var veldig usikker når jeg begynte her, men det var mye bedre enn jeg trodde, så jeg er veldig fornøyd. Nål Grieg er ny skole med mye tekniske greier og sånn. Føler du at det er en bedre læremåte enn tradisjonelle bøker? Ja, jeg synes egentlig det er ganske greit. Det var jo litt av det grunnen til at jeg valgte Nål Grieg, fordi jeg var veldig lei av å bare ha bøker. Men det er mange som tror at vi ikke har bøker i det hele tatt. Det er feil. Vi har en del bøker, men vi bruker også veldig mye data og smartboard. Ja. Men jeg synes det funker veldig greit. Her på Nål Grieg så har de døvelinje. Kan du fortelle oss litt om det? Det er vel egentlig at vi har en skole som tilbyr undervisning for tunghørte og døve i tillegg. Og det gjør jo for eksempel at vi har tegnspråk som et alternativ i stedet for spansk eller fransk og tysk og sånn. Så jeg har tegnspråk selv. Er det gøy med tegnspråk? Nei, ikke særlig. Men det er lettere enn språk, så det var derfor jeg tok det. Ok.
Kan du demonstrere si noe på tegnspråk? Ok. Hva sa du? Jeg heter Anna. Hvem er den diggeste gutten på skolen? Nei, vi har veldig mange digge gutter på skolen, så det er enda en grunn for å gå her. Veldig mange sjekker. Vanskelig å velge én. Ja, da sier vi takk til deg. Vi må jo bare sjekke ut dassen her. Ja, var det nice? Vi har jo... Ok, wow, what the f... Ok, just in case, du ikke får ut bæsjen skikkelig, så... Eller du bommer på dass, så har du papir her. Eller ikke papir, jeg mener bæsjeposer. That's just nasty, man. Hva faen er vitsen med dette her? What the fuck? Ok, enten... Ok, det jeg tenker på når jeg ser dette her, det er at enten må du plukke opp bæsjen hvis du bommer, eller så skal du grave inn... Jeg vet da faen. Hva tenker du? Meningsløst. Men fantastisk. Nå sitter vi i kantinen, sant? Her kantinen, ja, ok. Men litt om de forskjellige linjene du kan ta på denne skolen her. Ja. Du har jo allmenn da, hvor du har sånn 200 elever, sant? Den der så har du helse, sosial og medie og service. Hva med den døve linjen da? Ja, så du har jo spesialklasser for den da. Da har du vel kanskje én for hele skolen. Hva er det som er best med kantinen her? Pizza. Ja, middag til 40 kroner er jo nice. Vi har lagunen der, det er jo... Kantinen er lagunen der, altså vi trenger noe mer. Vi har Mac'en liksom. Nå er jeg litt nysgjerrig her. Hvordan er det du hooker chicks på denne skolen? Kommer du gjøre for å få kontakt med dem på, sånn, ah, de tenner på deg med en gang liksom? Masse penger. Veldig kæk. Okay. Replikker du kan komme bort og si liksom... Så han er fra Bosnia. Kan han si han er fra Bosnia? Og de bare, oh my god, my vagina is open, liksom. Jeg er faktisk litt usikker. De jentene på skole, de er ikke sånn veldig lett å få tak i, da. Du må prøve litt hardt for å komme igjen. Det er hard to get, altså. Ja. Kækete replikker. Kom til Gjertsen. Kom til Gjertsen? Ja. That's it. Akkurat, ja. Så når jeg sier kom til Gjertsen, så er det bare... Vær så god. Ja. Kjører du på? Fuck BPG! Jonny er jævlig dårlig, så derfor går vi ned på helse. Og ser om vi kan gjøre han frisk. Kanskje vi får hjelp med superhelt, hvem vet. Står vi siden da? Nå ligger jeg i helserommet og chiller. Jeg skal teste om jeg har AIDS for eksempel, eller litt sånn forskjellig. Så. Men først og fremst, hva heter dere? Charlotte. Gabriella. Er det veldig gøy her? Det er helt greit egentlig. Det er ikke så mye lekser. Ganske avslappet egentlig. Er det noen søte gutter på skolen? Nei, dessverre. Ingen fana kekser? Uggs. Ja, hva er det da? Helt greit. Ok, hvis vi skal sjekke opp damer på denne skolen, hvordan skal vi gjøre det? Hvordan er det NG-jenter reagerer på? Hvordan er det liksom, bare sånn, helvete, jeg må ha han. Hvordan er det vi gjør det? Du må nok ha litt sånn parajumpers, Converse, Uggs, litt sånn good looking, litt slask, litt sånn boroi. Jenter på skolen her er altså gold digger. Ja, kan godt si det sånn, de fleste. Er du enig? Ja, halvveis. De må i hvert fall se bra ut. Men nå må jeg finne ut av om jeg er frisk i kroppen. Skal han sjekke blodtrykket? Ja, nå er vi. Ja, elektrisk. Ja. Elektrisk. Han går helt. Det strammer nok jævlig, tror jeg. Kommer ut og føler litt ondt. Men det går fint. Ok, ok. Vent, jeg må oppe på, oi, helvete! White lightning! White lightning, oh my god! Lightning! Oi, helvete, det gjør vondt! White lightning!
trykker som fuck. Jeg føler å miste armen over et øyeblikk. Å nei! Faen, hva gjør vi? Hva faen? Helvete! Jeg vet ikke. What's good, what's good, what's good, what's good, what's good? Holy shit! Oh my god! What's lightning? Ja, vi har funnet et nytt intervjuobjekt, tror vi. Skal vi se, han kommer her. Hei, hva heter du? Stig Rune Andrew Helgesen. Hvilken linje går du her på, Inge? Jeg går ikke på noen linje. Du er bare pasient? Ja. Ok. Jeg ser du henger her med en. Hvem er du henger med? Beste kompisen min. Hva heter han? Abdul Khali. Ok, nice. Hvordan er servicen her på helselinjen på NG? Som du ser her, så er servicen på topp. Jeg blir levert rundt i den overalt. Handicare. Handicare, ja. Ja, da sier vi takk til Stig, Stig Runar Andrew Helgesen. Ja. Mange ganger. Mange ganger. Ja. Vi gjør dette hele tiden. Ok, jeg skal ta blodprøve. Sjekk om jeg har AIDS eller sukkersyke eller... Jeg er redd som faen. Ok. Ja, er dere klar? Ja. Stikk. Blod i helter. Jeg vet ikke om det er bra eller negativ tegn. Det her er blod. Du stikker meg igjen? Nå er vi jævlig redde her. Jeg har ikke blod. Tror du har AIDS? Jeg tror jeg har AIDS. 5,2, det er... AIDS. AIDS? Vet du meg? Du er glad i godteri. Ja. Jeg står her med... Elisabeth, hun spør hvordan du har det. Jeg har det veldig fint. Hvordan er miljøet her på Norge? Hun liker sex i dusjen. Ok, det er godt å vite. Hva linje går hun? Hun heter Brita. Ok, ja. Hva? Nå lager jeg til en veldig ny teknisk skole. Jeg har godt tilpasset døve. Ja. Kom her, kom her. Hva heter du? Jeg heter Even Helle. Even? Ok, Nordahl Grieg, det ligger jo mot hverandre området, sant? Så jævlig mange digge chicks her. Men hvordan er det du hukker chicks på denne skolen? Noen replikker, noen som bare, oh my god, han er sexy med en gang. Jeg sa jeg møter deg på nyttårsaften. Ja, ah, ok, så... Og så bare, kom alle. På hvordan vi hukker chicks. Ok. Jeg synes dette her er så... Nei, du, kom her, kom her. Forklar Nordahl Grieg med tre ord. Nice. Det er nice. Se så nærmt han er da! Det er masse kjekke showmier her. Og så er det godt, kjempegodt miljø. Nice, kjekke showmier og kjempegodt miljø. Dødsgodt miljø. Dødsgodt miljø. Mm. Kan du litt tegnspråk? Ja. Kan du banne på tegnspråk? Mm. Kan du vise meg faen i helvete, eller? Ikke det sånn, da! Det er gøy, da! Oh my god! Det var fantastisk! Ok. Ja, ja. Den der. Noe, noe. Oh, shit! Det er liksom dobbelt, fuck off. Er det noe mer enn det der, så du kan? Noe skikkelig, skikkelig tegnspråk. Jeg har spansk, da, men... Men når det kommer til russ, er det ekstremt bra, så folk er jævlig stoket på russetiden der, stemmer det? Ja. 95 er der, tror jeg. Ok. Så det kommer til å bli jævlig nice. Er du med i en buss? Ja. Jeg er med på, vi har ikke noen navn da, men... Finn på et navn her og nå, det er din oppgave.
dritnice. Dritnice. Uff, i helvete. Det er vanskelig å komme på navnet når du spør sånn. Ok, men du har jo dritnice. 214. 214. Best. Ok, best. Great. That's it. Takk. Takk, mann. Jeg sitter her med... Kristoffer Pellesområdet. Ok. Hva linje går du? Medie og kommunikasjon. Hvordan er miljøet her på NG? Veldig bra. Topp miljø. Er det sånn at medielinjen får god kontakt med resten av skolen, eller? Jeg føler medielinjen har veldig god kontakt med resten av skolen, ja. Vi går rundt her, og så er det veldig mye raflåren, parajumpers og øgg, så er det klespress her på NG? Jeg føler ikke noe klespress, i det hele tatt. Jeg går i treningsklær, så du kan se, og det er ganske... Ikke jeg i hvert fall. Har en egen stil. NG er en veldig ny skole med mye teknisk tilbehør. Føler du at det er en bedre læremåte enn tradisjonelle bøker, lesing? Ja, jeg synes det blir mye bedre. Ungdommen til dags er mye mer vant til å sitte og lese på en PC-skjerm enn å ta med seg bøker hjem, og det blir bare glemt uansett. Så mye lettere å bære på en PC enn tive bøker. Er det masse digge chicks her? Det er masse digge chicks her. Du får 5 sekunder, 3 ord. Skal du beskrive NG? Fancy, teknisk og mye glass. Ganske god beskrivelse av NG. Her må vi være veldig, veldig stille. For jeg lurer på, siden dere har hår, veldig forklare Voss som skuespiller. Hvis du har bordkanten feil vei, hvorfor må du telle eller gjennom skiltet da? Nei, altså... Slag. Tryne. Hva vil du bo? Mitt tid igjen. Ja, men du kommer derfra. Ja. Bare svar det. Hva gjør du? Hva gjør du? Det er ingenting å gjøre her. Det er lite folk. Vi kjeder oss. Jeg er jævlig syk i dag, så jeg orker ikke å gjøre så mye. The fuck, man? Hey! Nola Grieg, en skole med mange farger, mange fag, blant annet helse. Jeg fikk AIDS. White Lightning kommer og reddet meg. Jonathan var syk i dag. Ingen reddet meg. Ingen reddet han. Det er en fancy skole. Det var 3 snitt. Vi sier tusen takk. Vi snakker snart. Ha en fin dag videre. Du.